Gode president. Høyre har selvfølgelig merket seg at regjeringen foreslår en justering av ordlyd i den midlertidige forskriftshjemmelen. Men vil allikevel understreke at vi støtter jo dette fordi vi mener det er helt klare grenser for når koronasertifikat kan brukes. Vi har veldig stor forståelse for skepsisen og motstanden. Det å skille mellom uvaksinerte og vaksinerte er krevende. Vi har vært opptatt av at det også skal være gjenstand for diskusjon og debatt, og det opplever vi at det er. Men det ville også være fint om statsråden kunne redegjøre noe for hva er grensene? Hvorfor? Altså, dette er ikke noe man tyr lett til, og om statsråden kan utdype det noe. Det er jo også, det kan jo også være greit å se litt tilbake på de smittebølgene vi har hatt. Også smittesituasjoner før vi fikk tilgang til vaksiner. Og hvor krevende det er å gjøre vurderinger om forholdsmessighet. Etter hvert som befolkningen har fått god og rikelig tilgang på vaksiner, så har det jo ikke på noe tidspunkt i denne pandemien vært veldig aktuelt å bruke koronasertifikat innenlands. Det er jo fordi at det er smittevernlovens regler om de enkelte smitteverntiltakene som avgjør om det er hensiktsmessig å skille mellom grupper. Det må ligge en klar medisinskfaglig begrunnelse. Det må også gjøres en helhetsvurdering. Man skal også vurdere grunnloven og menneskerettighetene. Og derfor så ligger det sitter veldig langt inn å gjøre det. President, ja, det er jo riktig og deler den oppfatningen som statsråden sier, at gjennom nesten hele pandemien har ikke dette vært aktuelt. Så ble det nok noe mer aktuelt i fjor høst, da enkelte kommuner kunne tenke seg å bruke dette som tiltak for å håndtere lokalsituasjonen. Og nettopp derfor så har vi i Høyre vært opptatt av fra da og til nå skulle det være grunnlag for en bred debatt om dette. Det som for vår del er viktig, og som jeg opplever at statsråden også svarte på i forrige replikk, men som er viktig, og som statsråden gjerne kan understreke, så er det jo de helsefaglige vurderingene som vil ligge til grunn her. En vil jo kunne komme i en situasjon hvor man ikke vet om fullvaksinerte faktisk kan bli alvorlig syke likevel. Så hvis statsråden kan understreke viktigheten av dette, ville det være nyttig. Statsråd Kjerkol. Ja, president, det vil jeg veldig gjerne understreke. Og igjen se litt bakover i tid. Da vi innførte strenge nasjonale tiltak i november og desember i fjor, så fikk vi heller ingen anbefaling fra fagmyndighetene om å ta i bruk koronasertifikat for å differensiere mellom ulik vaksinestatus eller gjennomlevd sykdom eller negativ test. Det var faglige begrunnelser som er helt i tråd med de ulike elementene i smittevernloven, og dem fikk vi altså ikke. Så jeg vil igjen understreke at så langt så har ikke dette vært nødvendig. Vi har hatt noen enkeltkommuner som har ønsket å ha det som en mulighet, men heller ikke dem har valgt å bruke det.